Hei og velkommen til flerspråklig fortellerstund. Jeg heter Hedda. Og vi skal lese eventyret om apen og krokodillen Aj, asipani, kahani, På punjabi og norsk. Punjabi te, te norsk. बंदर मगनमच की कहानी एक बारी दरिया के कंडे ते एक जमुन का रुख से दरख्त भी कह सकते हैं उदर रहा हूँ रोज़ खेड़ भी उ खेड़ भी रहा तो जमुन भी खाता तो जमुन इन्ने स्वाद तो मिठे होंगे तो खुशी खुशी ना सारा साल उ रिहदा Som bodde i et tre ved en elv inne i en stor jungel. I treet vokste jamun, svartplomme, hele året. Og apene brukte dagene sine til å spise den deilige frukta og leke i treet.

Hvor apa bodde. Apa bodde. så den store krokodilla og ropt ned til han. Hei, krokodille! Velkommen! Siden du du har lagt deg for å hvile under treet mitt, er du min gjest. Her. Ta litt jamun.

Kan jeg komme tilbake i morgen og få flere? Apa var glad for at krokodilla hadde satt pris på gjestfriheten hans. Så han inviterte krokodilla til å komme på besøk når han ville.

Krokodilla fortalte også kona om den nye vennen sin, apa som bodde i amuntreet. Krokodillekona elska den søte svartplomma. Men hun tenkte for seg sjøl. Apa spiser denne frukten hver dag. Hvis frukta er så søt og god, må apa smake helt himmelsk.

रो भी रही मगर मुझने की होया मैं अज डॉक्टर दे गई तो कहता कि मैं बहुत बीमार हाँ तो मैं जो ठीक होना मैं एक बंदर का दिल चाहिए जो ती मू बंदर का दिल ले मैं फिर ठीक हो जाऊंगी दिन डॉक्टर को दिल लाख न Hun gråt og var helt utrøstelig. Krokodilla spurte kona si hva som var i veien, og hun svarte. Jeg dro til legen i dag, og han fortalte at jeg er veldig syk. For å bli frisk må jeg spise et apehjerte. Ellers kommer jeg til å dø. Kjære mann, du må gi meg hjertet til apa som bor i amuntreet. मगर मच बड़ा हैरान हो गया कदर तो मेरा दोस्त था मैं अपने दोस्त को इदा कड़ा धोखा तो कर सकता मगर मच ने बड़ी कोशिश की अपनी वोटी के ये काम मैं नहीं कर सकता मगर मच मगरमच्छनी सुनना ही नहीं चाहती वो सारा दिन मंजे तई रही रोंद खंड कर दी कि मेरा आ दुख था मेरा वो दुख था आखिर च उन्हें मगरमच्छू मना ही लिया Krokodilla var sjokkert. Apa var jo hans venn! Han kunne da ikke forråde en venn på denne måten? Krokodilla prøvde å snakke kona til fornuft, men hun ville ikke høre. Krokodillekona slutta å spise, og hele dagen lå hun i senga og lata som om hun vridde seg i smerte. Krokodillen visste ikke sine armer råd.

Neste dag dro krokodilla på besøk hos apa som vanlig. Krokodilla sa.: Min kjære venn, kona mi elsker frukten fra treet ditt. Hun vil gjerne møte deg og takke deg, så hun har invitert deg på middag. Apa ble glad for invitasjonen og sa ja med én gang. Men plutselig kom han på noe. 'Hvordan skal jeg komme til huset deres? Jeg kan jo ikke å svømme.' Krokodilla svarte. 'Du kan sitte på ryggen min. Jeg kan bære deg trygt hjem til oss.' ਇਹ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਕਹੀ ਬੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਫਿਰ ਬੈਠ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਦੋਸਤ ਇਕੱਠੇ ਇਕੱਠੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਪਰ ਜਿਸਲੇ ਅੱਧੇ ਪੁੰਚੇ ਮਗਰਮਚ ਹੋਰ ਵੀ ਡੂੰਗਾ ਜਾਣ ਲੱਪਿਆ ਬੰਦ ਡਰ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਜੇ ਤੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਡੂੰਗਾ ਜਾਊਂਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਡੁੱਬ ਜਾਣਾ ਤੇ ਵਾ ਐਨ ਗੋਡ ਆਈਡੀ ਟੈਂਕਟ ਆਪਾ Han satte seg på ryggen til krokodilla, og de dro av sted. Da de var halvveis, begynte krokodilla å svømme dypere og dypere i vannet. Apa ble redd og sa.: Forsiktig, min venn! Hvis du svømmer dypere nå, kommer jeg til å drukne! Krokodilla svarte trist. Jeg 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 beklager, men jeg har har for for det. det. Sannheten er er at at må må drepe det. Kona min er syk, og legen har sagt at hun må spise et apehjerte for å bli frisk.

den godtroende krokodilla ble glad og snudde seg for å dra tilbake til jamuntreet. Men med én gang de var fram på elvebredden, hoppa apa fra krokodilla sin rygg og klatra så høyt oppi treet som han klarte.

Han skamma seg over at han hadde prøvd å lure sin venn apen. Og dro hjem med halen mellom beina. på at bandene bandene er er Fra den dagen av visste apa at han måtte velge sine venner med omhu. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Det var eventyret om apen og krokodillen. Ha ja, det bra! Takk for oss!